Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Var han Tore Strømøy i Australia? Ja. Hadde han funnet spor etter far din? Han trodde. Sa dere Australia? Ja. Jeg driver og leser et av brevet som var Lisbeth, som han sendte mor din, vet du. Ja. Leif Ove. Ja. Og der står det at han faktisk var i Australia. Han ville lese og litt mer engelsk, da, så han søkte seg inn på en kostskole der. Og der treffet han tre brød som var som musiker, og skal at de prate om å starte et rockeband. Så lærte dem han litt engelsk, og så lærte han dem litt trøndersk. Det måtte være en grei avtale. Ja, hva heter fornavn dere tre brødrene der da? George, Malcolm og Angus. Snakker vi nå om brødrene Young i AC/DC der? Young, ja. Ja, selvfølgelig. Treffte han dem? Tyder på det. Så han treffte faktisk... Gutta, se! Jeg sprang for langt, da. Skjermen ned, så jeg så ikke noe. Du? Se hva jeg fant inn i skuffa til noe, Aleksandersen. Her har han farsan fint til noe. Ja. Gave. Og ser du det? Se her. Og der så han! Han er like en suve som en... Vet du hvem det er? Jeg har blitt så ivrig i fotene, altså. Nei. AC/DC, hører du om dem? Da, AC/DC. Ja. Det sto det bare på symaskinen til morsan nå. Da kjenner jeg det. En Angus, vet du, som har sånn huv som det du, som farsan din har. De drev og rota med Ken som... De drev og rota med hvem som eget huva der og huva hans. Ja. Og da lærte han bort den der trøndersetningen EMIC, Halle-DC. Vil jeg si at bandnavnet til AC/DC egentlig et trøndersk spørsmål som ble litt feil? Ja, tyder det egentlig på det. Og så en Angus og Leif Ove, de gikk i A-klassen. Oh. Det derfor det står A i huva. Ja, jeg ser den. Ja, og da lærte han bort den der trøndervitsen om der han som sa æ-æ-æ-æ. Og så svarer han igjen den æ-æ-æ-æ-å. Ja, den har jeg hørt på skolen. Men står det noe om Leif Ove prøvd seg på trønderrock i Australia? Han lanserte en ny musikkform som han kallte for trønderstuk, faktisk. Husk da. Du er da bort. Nei, altså, en østerhalsk form for trønderrock. Åh, så det som trønderstuk? Trønderstuk. Aha. Og jeg vet ikke, nå skal vi egentlig teste ut, nå skal dere få være med på østerhalsk trønderrock. Og da skal vi dele salen i to. Da er du på den siden, oppe der, den siden der, og de skal si, hva de skal si? Trønder! Riktig. 1, 2, 3. Trønder! Ja, og Anders sier til sånn, de er med der, og de skal si E-I-A-A-O Trønder! E-I-A-A-O Trønder! E-I-A-A-O Kjempebra! Men du, Sten, hva om jeg tar med gitaren, så blir jeg litt sånn rock'n'roll, så leder du alt sammen. Ja, ja. Så tar du også sørge for et beskjekkelig liv. Ja, bli med sammen. Trønder! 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 Trønder!
Thunderstruck. Thunderstruck. Snakket om trønderskruk, og det ingen som har vært borti så mye trønderskruk som meg. Og da tror ikke de at jeg snakker om karra, men nei, det gjør jeg ikke. Det har snakket om en dans, og den dansen har dere sikkert lyst til å se, og den skal dere få se nå. Det er jeg da som skal presentere bøybandet vårt. Vi har laget en sånn bøyband med tre brøn da, som heter Arne og Bjarne og Kurt Lein. Og vi bor da og Lein. Oppe i Lein heter det vi bor da. Når vi startet det her bøybandet, så var det fryktelig mange som lurer på om det, så fryktelig mange var det kanskje ikke. Men. Når de tenkte på Jung, så var det egentlig bare en Kurt. Som spekulerte litt på hvem vi skulle kalle oss. Hvem vi skulle ha for noe sånn bandnavn.
Så da ble vi enige om at vi skulle kalle oss for Arne og Bjarne og Kurt, da. Ettersom det var det vi het. Og vi I sånn ekte, helt ekte bøyband der ingen til oss hverken spill I tone eller syng noen verdens ting selv. Vi bare hi alldeles lik dresset oss og teme oss ut. Det derfor vi hiver varmdresset I tilfellet vi skal ta oss ut om vinteren. Så vi synger ikke og spiller ikke noen ting, men med dans. Ikke så mye, ikke nei. Men vi lager noen sånne muffs. Himmel lager. Muffs, ja. Og så himmel kols, alle tre. Kan dere komme inn sånn for høyt på kolsen, deres? Det sånn det høres ut når de på det likest. På grunn til denne kolsen, så har vi laget noen sånn geografi på denne motstanden vår som går forholdsvis sakte. Så man skal rekke og puste inn I mellom. Så vi leser om en til avisen, han har danset så gærlig et publikum, han mest av pusten stod. Og da synes vi det går for langt. Så nå skal vi sette på den spaldåsen der, så det kommer opp noen sånn musikkvideo med sånn, noen som synger og spiller, og så skal vi mofs A8. Så dere kan egentlig finne proposisjonene dere sin helvete svart opp nå. Jeg kanskje ikke fullt så fort, men det mer den veien. Ja. Dere klar? De sier ikke så mye enn Arne og Bjarne og Kurt. De har aldri vært I en by enn Arne og Bjarne og Kurt. De bor I lag og arbeid I lag. De vasker seg ikke akkurat hver en. De leker skarpast knivene enn Arne og Bjarne og Kurt. De kaster de kommunale skrivene enn Arne og Bjarne og Kurt. De så blå og de så trå. De gjør ikke noe hvis de ikke absolutt. Demokrati En Arne og Bjarne og Kurt De bryr seg bare om bygda si En Arne og Bjarne og Kurt De hører ikke på råd De kjører bare på For de har flertall I formannskap En Arne og Bjarne og Kurt En Arne og Bjarne og Kurt En Arne og Bjarne og Kurt
Ja, de var ikke akkurat bygd for fart, dere karrene der. Men de var velbygd, vil jeg si. Og alle bygde har jo sine originaler. Ja, problemet med dere der vel bare det at de nok antagelig sliter litt med å få med sine damer så de får para seg. Så de nok en utdøende rase hvis de ikke begynner å klare å formere seg ved hjelp av knoppskyting, kanskje. Det kan være en løsning. Men det jo kanskje like greit da, for det blir jo neppe noe mye positiv utvikling oppe i Lein og Breins, sa ingen Arne om Bjarne og Kurt sett med makta i formannskapet. Nei, men du må komme ihåg at de har sikret seg de taburettene der nettopp av den grunn. De vil hindre all utvikling. De vil ha akkurat sånn som de har vært de siste 100 årene. Da synes jeg egentlig mer synd på det der folka som bor oppe i Breingrenna. Ja, egentlig så vil vel ikke de oppe i Lein at det skal bo folk oppe i Brein i det hele tatt. Nei, egentlig så synes de ikke at de som bor oppe her er folk heller, sånn sett. Nei, så de oppe i Lein, de vil være alene. De vil ikke ha noen folk inn på seg. Ja, inn på seg, ja. Ser du hva langt er det fra Lein til Brein, da? Ja, det en 14-15 kilometer, og de opplever som litt tett. Men vi har tidligere hørt at en Arnstein Brein, han har høye tanker både om seg selv og om bøgda si. Og om sønnen sin. Ja, han har en sønn, han ja, har. Ja, han har en sønn, Jostein Brein. Ja, en av fart i han, da. Ja, ja, det han som bygd for fart. Ja. Han har nettopp kjøpt seg moped. Jaha, en nykonfirmert. Ja, 25 år siden. Og han har sparet, så han skal oppe ned på samlaget og kjøpe seg verdenskart, for han har tenkt å erobre verden. Være en først start på mopeden. Ah. Internettet bort igjen, ja, det var vel bare det som manglet nå. Kan ikke skrive kontrakt med kulepenn når det dreier seg om en million eller to. Abonnere på dagens næringsliv, har en gründer i meg med kraft og driv. Har plenty ideer å realisere, men det ikke enkelt i bygda her. Å leve i et træk bygde hardt, hvis du ligner på meg, og bygd for fart. Det ikke enkelt å være businessmann i et bortgjemt høl i avkrokland. Å leve i et træk bygde hardt, hvis du ligner på meg og bygd for fart. Kirsebær med stor sølvskjei. Skal på butikken og kjøp verdenskart, hvis jeg bare har fått den der mopeden til å starte. Ferdig fjør.
Han begynte plutselig å legge egg i denne eggstokken mot meg. Ja, innbyggerne oppe i Lein og Brein vel ikke akkurat noe eksempel til etterfølgelse når det gjelder bygdeutvikling og samarbeid. Nei, det kan jo nesten virke som at de lever etter det mottoet «Den største glede man kan ha at naboen ikke gjør det så bra». Ja, det en del sånne bygder. Nei, og det jo utrolig hvor stor makt sånne bygdadyr og slarvkjæringer til begge kjønn kan få, hvis de får fritt spillerom. Tenk nå på en Leif Ove Brein, som har et brennende ønske om å komme seg ut i verden og kunne love å ta det han levde før, nemlig musikken. Og når han da kom seg ut, og det vidt ble en sånn øyeblikkelig suksess, da begynte de å gnogge. Ja, det var det vi mente. Han skulle holde seg hjem. Sa vi ikke, det var det vi trodde. Ja, sånn. Typisk bygdadyr. Typisk bygdadyr. Men nå viser seg vel faktisk det da. Vi driver jo og grev frem noe her nå etter. Han har vel antagelig stått bak ganske mange store suksesser rundt om i hele verden. Da. Det kan se sånn ut. Altså, han kanskje bare ikke klar over det selv ennå da. Og hvis han skal tenke seg et samfunn der, som ideelt for folk som kreative og som driver som gründere eller kunstnere eller andre sånne lignende ting, så må jo være et samfunn der det lov både å lykkes og mislykkes. Ja, begge delene nok like viktig. Og da kanskje vi alle kan bli litt flinkere til å ja, tro på eget talent og stå på for egne drømmer. Og når først skal gjøre noe, så kanskje vi skal... Prøv å lage noe nytt og originalt, og ikke bare kopier det noen annen har gjort før oss. Ja, kopier en oppdrag fra før. Ja, sant. Om jeg har faks! Ja, ganske langt hår, ja. Det en Tore Strømmer som ringer. Ganske langt, men du, da jeg dårligere med Rånes. Han har siste sesong med pannhår. Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.